da er vi redo, eller klare for årets lokkejakt på kronhjort. Så nå er vi på plass her i Polen, her september. Og hjortebrunst akkurat i kveld er ikke været perfekt, fordi at det blåser ganske mye og det er varmt. Så vi ser, det skal regne litt i natt ifølge værprognosen, og så skal det bli litt kjøligere. Så vi krysser fingrene for at det kan bli bedre de kommende dagene. Hvor det står, Ole? All in the open, everything was perfect. Da har vi vært inne i skogen her hvor bukkene brøler. Og ja, vært nære på, altså, hadde egentlig en helt
fantastisk fin sjanse. Og vi har brølet på en hjort både med, ja, med bukkebrøl og med hinlocking. Og så til slutt så kommer den bare rett inn og inn på ja, 35-40 meter og skal sjekke oss ut. Og så har jeg en gløppe mellom to trær og skal prøve å brøle kjapt på den for å stoppe den. Og da, når den stopper da, så har jeg bogen og halsen dekket av furutre, da, så jeg vil ikke skyte bak bogen her, og så prøver jeg en liten hinnelokk, og det var ikke suksess, og den kaster rundt og bare stikker. Og etter det da, så skjønte den at greide vi ikke å lure den igjen, men sånn er jakt. I dag var det 1-0 til hjorten. Det er faktisk helt sjukt rått, fordi at nå har vi
kjempet i 4 dager. Og brølingen har vært treig, og så endelig i kveld så ble det litt action. Og så var det jo masse brøling, vi kom inn på den her. Men da springer det plutselig en liten hjort forbi oss som denne jager, og så forsvinner den inn i skogen. Og så går vi etter, og brøler han bare kommer rett inn for å sjekke oss ut. Hornady SST i 308. Det er medisin på hjort. Nå synes jeg hørte at det brølte.
Steller oss i kanten på skogen her og lokker, og den kommer jo bare rett inn. Jeg skyter den i halsen på 10-12 meter. Det var helt sjukt rått, så når man får sånne opplevelser, så er det bare å ta seg hatten. One stag is roaring.
Coming into the call, right in the open. I can smell him, he's lying right here. Holy moly. Look at this bag. That is absolutely crazy. He was coming to us right in the open in broad daylight and just responding to the call. That was crazy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Her står jeg med helt nye Clausen hjortelokk, og jeg har lyst til å vise dere hvordan jeg bruker lokken. Det som er viktig å si da, det er at jeg lager lyden med stemmen, så alle som har den lokken her må brøle selv med sin egen stemme og lage lyden. Også den lokken her gjør, det er at den gir en fin resonans og gjør at lyden ligner mer på et hjortebrøl enn om man bare lager den med munnen da. Så jeg kan gi et eksempel på det her, for her er på en måte det kalde brølet som jeg lager når jeg prøver å lokke hjort da. Aua! Det er den lyden jeg lager, og så skal vi høre nå hvordan han er med lokken. Og da hører man at lyden er ganske annerledes, og det er hele poenget. Det ligner mer på en hjortebukk som brøler, når man brøler inn i den lokken her.
Og så er det hvordan lokker jeg når jeg ute? Og forhåpentligvis da, så er det jo bukker som brøler i terrenget. Og denne lokkingen her, den fungerer jo i brunsten. Nå varierer jo det litt fra sted til sted når det er brunst, men de fleste steder så er det jo i løpet av oktober. Noen steder så starter det jo i september, og det kan også vare helt ut til november. Så det er i den perioden her som bukkene kan la seg lokke inn da. Og jeg innbiller meg jo når jeg lokker en hjort, at jeg later jo som jeg er en annen hjort som trenger meg inn på bukken sitt område og brøler, så vil jeg at han skal komme og sjekke ut hvem det er som brøler på området hans, da det er hele poenget. Og jeg prøver jo da å ikke overdrive brølinga. Min erfaring da er at da skremmer jeg hele bukken og får den til å være stille, og så smyger han seg bare rundt og prøver å ta vinen av meg, og jeg får aldri se en. Så jeg prøver jo å lese bukken, høre hvordan den brøler. Er det en bukk som svarer hver gang jeg brøler og er veldig aktiv, så brøler jeg mer, og de er jo ofte lettere å få inn. Er det en forsiktig bukk, så er jeg også mer forsiktig. Det handler også litt om å komme innenfor nærgrensa til bukken, at har du en bukk som står og brøler 500 meter unna, så kommer ikke den automatisk joggende inn for å sjekke deg ut, så du må på en måte lokke deg inn, og så må du komme så nærme at du terger bukken, da. At du pirrer nysgjerrigheten hans og får den til å komme og sjekke deg ut, det er hele poenget. Men en regel som jeg har her, da, det er at jeg ikke overdriver brølinga. Så det er litt motsatt av det jeg gjør på for eksempel rådyr, for der lokker jeg så mye jeg kan og intenst jeg kan. Men med hjortebrølinga så er det en annen taktikk, da er jeg mer forsiktig og så prøver jeg å lese bukken. Og så kjører jeg gjerne sånne serier som det der med ett, to eller tre brøl, sjelden mer enn det, og så venter jeg på en respons. Og så er det litt sånn at hvis du har hatt en bukk som har brøla, og så kommer du nærme nok, og du brøler, og så blir det helt stille, da gjelder det å følge med, for da kan den komme smygende sin, altså. I visse tilfeller så kommer de jo busende rett på og brøler samtidig som de gjør det. Andre ganger så kommer de bare smygende inn. Og det er i hvert fall vanvittig spennende.